Velkommen til Driver Empire. Mitt navn er Nati, og i dag så har jeg fått lovt at jeg har hentet Mercedes UKC som jeg skal ha. Jeg har hatt den her fra torsdag, og skal levere den i dag tilbake. Så i dag er søndag. Så jeg skal se de gode tingene jeg har brukt den. Jeg har kjørt mye med den. Jeg har kjørt 400 km med den, faktisk. Og så skal jeg fortelle litt rundt den, innvendig, hva jeg synes var kult og fint. Ja. Denne bilen har vært veldig kjekt å kjøre, og jeg har jo kjørt den før også. Og da likte jeg den ikke starten av, men etter å ha kjørt den så lenge jeg har kjørt den, så synes jeg den er en magisk bil, en veldig fin bil. Velkommen til Driver Empire. Da har jeg jo en nøkkel på meg, så jeg trenger ikke å åpne lukken med knappen. Om det er sensor, så da tar jeg bare håndtaket, og da åpner bilen for meg. Så la oss gå inn i bilen. Så du har jo elektriske seter. For å gå opp og ned, og for å bestemme ryggen, og så for å gå frem, så er det manuell. Så da er det knapp her nede, så tar det opp og ned, som normalt. Så her har du varme sete, og så har du jo høytalen inne her. Eller ikke høytalen, ikke der da, høytalen der da, men ja, så har du de fine knappene her. Og så i natt, da er jo det fint bil, for da går jo LED-lysene på, så det blir fint inne i bilen med, ja, luksusmørket. Så det er bare egentlig å sette inn, og du har jo sånn startknapp her for å starte opp bilen. Og så har jo du rattet, sånn du kan bevege. Opp og ned, ut og inn. Så du har egentlig en veldig fin SUV for en god pris. Så denne her, jeg vet ikke hva akkurat jeg ser hva parken er her, for jeg har jo tatt dette i bilutleie sånn eller annet. Så, men du kan få den for cirka fra 600 000 opp, og så videre spørs hva parken du kjøper der og der, og inntil videre. Så bilen har en rekkevidde på 414 km, som Mercedes sagt. Det er egentlig god rekkevidde. Du kommer jo langt på med, ja, jeg sier 400, så jeg kommer jo langt med 400 på tur. Så, ja. Så skal vi snakke litt. La oss se oss inn i her, da. Så du har mobiltrådslader her foran. Der fremme. Som du kan se. Og så har jo du en sensor. Denne brukes jo til skjermen her i midten, da. Sånn til, for meg, så jeg kan bruke til kart, for eksempel, så har jeg radium, og så kan jeg bruke sånn touch. Og du kan bruke rattet også, for eksempel, for å bestemme. Så det jeg får, alt det der jeg får skjermen med lyd og svaring på samtale og alt annet. På denne siden, på venstre side, så har du lane assist, cruise control, og til videre for bilen. Så når du kjører, så kan du ta på cruise control, resette det, og limit, og det vil si at du liksom, du kan ta limit til 80, at vi ikke kjører mer enn 80, men på 80. Så er jeg jo selv. Så har du disse innstillingen her. Så da har du, du kan velge dry mode, jeg tenker sånn dynamic, så du har jo sport, for eksempel. Du har sport, på bilen, du har sport, komfort og eco. Så jeg kjører jo normalt med eco på denne bilen her. Så det er veldig komfortabel bil å kjøre i humper og andre siden. Dekkene som han bruker her, så er 19-tommers dekk. Mer fra Mercedes da. Så har du egentlig veldig god plass. La oss snakke videre. Så hvis... Så inni her så har du en glowbox. Eller en bak her, så har du ting du kan sette inn. Du har egentlig veldig god plass. Det er dypte, jeg har jo mobilen min her nå. Men du har veldig god plass inne som du kan ha ting. Og det er lett å åpne, så du trykker bare den. Og da åpner begge seg. Så, ja. Skal vi gå og fortsette bakover da? Samme bak, så du har her også. Da her har du høytalen da. Så de er jo der. Har glass her til å drikke andre ting.
håndtak, vindu. Og du sitter godt. Jeg jo 1,80, og jeg sitter, og jeg har egentlig en fist oppe. Mer enn fist jeg kan ha inne, så jeg har god plass. Du har god plass under, så du kan legge foten din langt inn der. Og jeg har egentlig god plass der jeg sitter. Så har du midt i støy. På grunn av den står her, så får du ikke ha benet der, for da er det litt sånn, ja, så det blir litt trangt her for midtersperson. Men jeg tror ikke det skal være så mye problem. For du, ja, du sitter egentlig godt her også da. Så jeg har hatt folk som sitter i midten her, og de har vært veldig komfortabelt etter de 4 dagene vi har kjørt bilen. Så ja, det er ikke noe. Og så har du Isofix for barnsete inne her, som du kommer til. Så da kan du koble til barnsete. Har du lomme her. Og så har du ventilen din her. Så det er det. Så hvis vi fortsetter baki, så har du elektrisk. Så den er elektrisk baki. Åpnes. Så god plass her. Og her eksempel laderen, som jeg har brukt disse dagene. Så du har lader litt. Ja, så hvis du tar den her ut, så har du egentlig god plass under her til mer plass på turen med bilen her. Og så kan du ta ned setene med disse knappene. Det er ikke 2 knapper her, så du kan ta ned setene. Så ja, så det er egentlig god. Ja. Og så har du elektrisk til å ta ned. Og du har tilhengefeste også på den, så du kan det du får med. For aktivt åpent tilhengefeste, så er det egentlig en knapp der borte. Trykk over den. Så kan den komme ut. Voilà. Der kommer den inn. Da er den ute, og da er det egentlig bare tra. Klar til å bruke den. Og så får den inn. Skal bare vente ut. Så er den inne. Så da skal egentlig alt være klart til å gå videre. I natt så ble egentlig bilen veldig fint da, på grunn av den her lyses hele opp her med barn. Jeg har tatt noen video som jeg kommer til å vise, så den har jeg tatt veldig fint. Fremme også er veldig fint med lys også, så i natt så ser denne bilen veldig kult ut med lysene foran og fremme og interiør inne. La oss snakke om fronten da, om bilen. Så du har veldig kul lys, og så har du sånne fine striper av blålysen der, som går over der. Og så har du lys som går her, helt den siden, på samme måte tilbake der. Og lysene er veldig fine ute kvelden, etter jeg har kjørt, så synes jeg lysene er veldig fint i natt. Og så, når jeg starter bilen, så viser jeg en litt sånn, hva skal jeg si, når han starter opp, så viser han bilder av noe, så han gjør seg klar, sånn, litt sånn lysstrippe. Så det er veldig fint på natt. Så jeg synes denne her, jeg har ikke sett andre Mercedes'er som har sånn lysstrippe som det der. Til nå og inntil videre. De som har bensinmotorer og videre. Jeg tror alle de, hvis jeg ser feil nå, alle elektriske Mercedes begynner å ha sånne striper. Og det er mange andre bilmerker også, sånn Audi og de andre, de har jo striper akkurat som baki der. Du så det i sted. Men Mercedes har jo gjort en annen måte og hatt stripene der. Og jeg tror disse var en av de første som hadde striper foran. Og jeg synes stripen ser veldig fint i natt ut. Ser veldig fint ut i natt. Utseendet likte jeg veldig. Den ser jo litt... Ja, han ser litt aggressiv ut, synes jeg, med Mercedes-logoen, og hvordan lysen ser nedover, og hvordan stripen er i natt. Så jeg synes det er veldig fint. Og så har jo den har jo 360 kamera, så den kamer fremme, bak, venstre til høyre. Så den er ikke noe problem. Og den er lett å parkere med kamsystemet, sånn du kan se mens du kjører litt, og så kan du parkere og rygge. Så det synes jeg er veldig fint med bilen. Så jeg har ikke hatt noe problem med rygge i natt også. Så jeg synes det er veldig magisk fint bil, sånn at jeg ser magisk bil. Ja, skal vi ta videre da innover, tenkte jeg. Hvis vi går inn og tar en liten kjøretur med bilen, tenker jeg. Da er jeg inne i bilen og skal ta en liten kjøretur med den, for å vise dere. Så
når du hopper inn i bilen, så er det ikke liksom bare brems og kjør. Noen biler har jo det, men den er ikke det. Så det gjør at du må trykke på startknappen, som ligger der. Og da er bilen ikke klar, kommer opp kjernen igjen. Og da er det bare å ta den her, i drive, og bare kjøre. Så det er jo egentlig bare det du trenger. Og så har du samme måten. Så stopper du, tar den opp, og så rykker du. Så synes dette var jo, ja, så kjører du bare bak. Så det er fint, så de har, ikke, de har liksom gjort det lettere, og da har du liksom det raskest måte å skifte rygg, i stedet for at du må gå ned og se eller skifte, så det ligger rett der, så da får du egentlig god plass her nede for andre ting, for andre knapper og andre innstillinger. Så det er fint å se. Da skal jeg vise cruise control igjen sisten. Så det er jo ikke så vanskelig på Mercedes, fordi det letteste, det er jo alt på en side, så det er jo mange er jo andre bilindustrien, så er det litt tullete, men den er jo lett. Så det er egentlig bare å trykke på set da, så det er jo bare å dra opp da. Så når jeg kjører, skal jeg kjøre 50, trykk på set, gir igjennom 50, og da ser du at den er grønn, inne i skjermen, med hånden, og det vil si at bilen kjører da, så da trenger ikke jeg så mye, så da kjører bilen av seg selv. Jeg må bare passe på at den ikke kjører over noen eller annen ting, men ja, den kjører veldig fint. Også sånn andre bilindustrien, så er likte den er bedre, fordi andre sine biler, sånn andre merker som Volkswagen eller jeg går for, de går frem og tilbake, men her holder jeg veldig godt i midten. Sånn, holder jeg veldig stabilt i midten. Så det likte jeg veldig godt, så det er en ekstra poeng for meg faktisk, og det er for jeg bruker mye lenger siste grusen, så jeg liker det veldig godt. Så den går jo rundt bilen da, så den går jo fremme og helt rundt hele bilen. Så det synes jeg er fint. Det er sånn forskjell på merket. Så det er liksom den ting jeg liker å se da, på bilen. Også hvordan ventilen ser ut. Så det ser veldig fint ut. Så jeg synes den ser litt, den ser jo sånn liksom elbil-luksus, så den ser veldig fint ut. Så denne er jo, som jeg har sagt, komfortabel, fin, luksus. Hey Mercedes. How may I help you? I'm hot. I'm reducing the temperature on the driver's side to 18 degrees. Det er jo, ja, det er ikke så mye ting du trenger på en bil egentlig. Det er bare sånne små ting. Så den er jo egentlig en veldig fin bil da. For folk som har kjøpt Mercedes eller har tenkt å kjøpe IQS-en. Ja, IQC-en da. Så den er en veldig fin bil å kjøre da, til dagen også da. Med god rekkevidde og hele bakken, med god ventilasjon. Ja, og lys, adaptlys. Så den er en fin bil til daglig kjøring. Hadde jeg kjøpt den? Ja, jeg kunne jo kjøpt den liksom. Etter jeg har kjørt den lenge periode, så kunne jeg faktisk ha kjøpt bilen her. Hvis jeg hadde tenkt på en elbil. Men nå har jeg allerede kjøpt en elbil, jeg har besitt en elbil, så den får vi se når den kommer. Det kan være at jeg bytte den her senere, men det vet jeg jo ikke med. Eller en annen Mercedes-merke, en av dine nye Mercedes-elbiler, så det får vi se på. Men inntil videre så får jeg vente til min nye bil kommer her i Norge. Så det får jeg håpe. Hvis jeg skulle gjort en ternekast på denne bilen her, så hadde jeg faktisk gitt den en 6-er. På grunn av lyset, hvordan den ser ut innvendig. Instrumentene, det er, liksom, det er lett å gå gjennom, det er lett å kjenne hvordan bilen, hvordan innstilling på bilen er. Så det er lett forklart enn andre bilmarkere. Og lane assist cruise control, det er det jeg liker best. Det er det jeg vil ha bra på en bil da. Så det synes jeg vel. Og lydanlegget. Det skal jeg vise dere etterpå, men ja, lydanlegget også er veldig fint. Her så får du andre auto og CarPlay, så det er også fint, så du har det. Og du har jo Mercedes-appen som du kan starte forvarming, varme opp bilen og andre videre. Så du får mye bil for pengene. Som jeg sa, denne bilen er veldig rå på musikk. Yes, tusen takk for meg. Tusen takk for at du så på denne YouTube-videoen. Jeg håper du får en fin dag videre. Jeg håper du subscriber til YouTube-kanalen, og vi snakker senere.